Hei, folkens! Hjertelig velkommen tilbake til lukekalender nummer 17. Kom da. Så i dag så har vi fått anskaffet noe grønt og stort med masse piger på. Kan du gjette hva det er? Ikke? Det er du sikker på? Det er nemlig et juletre! Så dagen i dag er egentlig sånn. Oi, her. Der ser du treet. Så greia i dag er da, hvor pyntet du egentlig juletreet ditt? Hvor pyntet du juletreet ditt? Med masse ting. Med glitter og lys. Glitter og lys. Stjerne i toppen. Det var masse sjokolade på det. Sjokolade? Ja. Ja vel. Ikke. Nei, men uansett da. Så det her er da vårt nydelige, flotte juletre. Vi har ikke pyntet det enda. Så vi holder på. Og det var derfor jeg glemte å lage julekalender i dag, for jeg har holdt på med det der. Og det er litt plakket for å få det til å stå rett. Det er ikke større sånn, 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 igjen. Det må få det større. Så, uansett, vi har fått opp på oss da. Så nå skal vi pynte det. Så i morgen så får dere se hvordan juletreet vårt ser ut når det er pyntet. Så ja, det tror jeg var egentlig dagens kalender. Nå skal vi gå i gang med å pynte det. Så vil jeg gjerne vite hvordan pynte du treet ditt. Eller er det du som pynter treet, eller kanskje det er mor eller far som pynter treet, er det det? Uansett, skriv en kommentar i kommentarfeltet under. Og tusen hjertelig takk for alle hyggelige kommentarene som har kommet på dagens tidligere video. Det er veldig, veldig fint. Så snakkes vi i morgen for en ny lukekalender, nummer 18. Bra, du holder kåken. Så yes, vi snakkes. Ha det bra.